Hei, Lennart. Nå er vi endelig kommet til Arendal. Så nå er vi klart her for å få båten ut på. Vi har kranbilen i stida, og nå må vi vippe båten ned. Gå propeller, fylle olje. Så blir det en dag med litt testing og prøving og ja, se litt rundt denne. Kommer fra Goldfish og skal mappe motorene. Så nå er HTB Racing klar for en fin helg. Så det skal bli veldig bra. Nå er det bare å begynne å jobbe.